Folkens, velkommen til duell. Duell på KK. Og velkommen til siste og avsluttende dag av våre Europadager, som vi har lagt til i samarbeid med Europabevegelsen, og hvor Henrik Kvartsheim og Svein Tuastad også har vært medredaktører. Henrik er der i dag, Svein kunne ikke komme. I går hadde vi besøk av Martin Sandbu, som hadde en samtale her på scenen med Simen Ekorn. Det var en fantastisk interessant og opplysende samtale om euroens fremtid og gjeldspolitikken i Europa og forholdet mellom økonomi og politikk i Europa years to come. Heldigvis, for dere som ikke var der, så kan dere gå på vår YouTube-kanal og finne det der. For vi streamer alt i det kameraet der. Så hvis dere kommer frem på scenen etter hvert og vil stille spørsmål, så blir dere med på filmen. I dag, europeisk bykamp, duell. Duellantene har deltatt tidligere i programmet vårt under Europadagene. Det er Simen Ekorn, som bor i Roma, har skrevet bok om Roma som ligger der. Og jeg håper, Simen, ikke at dere drar med en gang, for at jeg håper du gir publikum en mulighet til å kjøpe en signert utgave av den boka. Den leste jeg når jeg var i Roma på ferie. Fantastisk god bok. Simen har i år blitt kåret til årets europæer av europeisk ungdom, og kom også i år med en bok som heter Europæere. Motstanderen som han skal ta rotta på, det er Sten Inge Jørgensen, som kom med Tyskland stiger frem i fjor. En bok jeg nylig leste, som også er så god at jeg bare nødt å kjøpe en signert utgave etterpå og lese han sporenstreks. Han har i år fått Der Willy Brandt-preis for sitt arbeid med Europa og formidling mellom Norge og Tyskland omkring Europas spørsmål. Har bodd, og jeg vet ikke om han delvis ennå bor i Berlin. Så de våpen de skal bruke i dag, det er jo, håper jeg da, ord og tankebilder og argumentasjon. Og hvis ikke det fører frem, så går vi over til fysiske ting helt mot slutten. Da åpner vi også for spørsmål fra salen. Vi har invitert Erling Fossen til å være ordstyrer og innpisker og megler i dag i denne bykampen. Det gleder oss veldig. Når vi startet opp KK i fjor høst, så inviterte vi Erling Fossen her til å være ordstyrer i den aller første bykampen. Bykamp er jo et konsept som vi har kjørt inn her, og som vi kjører hver eneste måned. Takket være gode samtaler og god start med Erling. Flytt inn fra Oslo i dag. Folkens, da ønsker vi velkommen Erling, Sten Inge og Simen Ekorn. Hei Stavanger. Jeg tenkte jeg bare da skulle forklare litt om konseptet og så litt om innholdet, for det er jo åpenbart konseptet, grunnen til at man sitter her og gjør dette her på bar, er jo ikke bare fordi man skal la seg underholde. Det er jo for at dere egentlig da skal tvinges til å engasjere dere. Og det går jo på det der klassiske at demokrati i en by er ikke bedre enn da nivået på det offentlige ordskiftet. Så hvis dere bare skal tro at dere da sitter i en forelesningssal og skal høre på to professorer, litt bakfulle professorer her, og så skal dere ikke bidra med noe, det blir helt feil. Det går ikke. Da vil jeg bare spørre dere og be dere om å reise dere. Men også dere da fysisk skal og må også da bidra til å kåre en vinner. Vi får ikke en bykamp uten at man kårer en vinner, og det vil egentlig da si at dere i etterkant av å høre Simen og Sten Inge, da skal jeg spørre dere, hvem av dere da kårer på, nei, hvem av dere stemmer på Roma og så videre, så må dere fysisk da enten rope eller rekke hånda i været. For det er jo også viktig at når da Simen Ekern, a.k.a. Roma, han må jo også gestalte romeren. Altså han kan ikke bare vise at han har skrevet en bok, for han bor i Roma. Han må egentlig vise at han
gestalte hele den der romerske personligheten, som har sett alt, vet alt, utrolig blasert, lar seg ikke imponere av noe, skal ingen steder, men er egentlig litt sånn småkvikk, bare du kjenner de der merkelige kodene. Og det samme må også da Sten Inge gjøre, så i utgangspunktet så må dere da kåre en vinner og en taper. Og de må gestalte byen sin, og Sten Inge kommer til å si, for han tror han taper, han sier da, nei, nå vil jeg ikke ha flere nordmenn til Berlin. Nå har jo så Sven Omdal flyttet dit med kona, og da bare, der går grensa mi. Snart kommer bestemora mi, og da bare, da drar jeg hjem til Trøndelagen. Så dere må kåre en vinner, altså sånn dere må aktivt da høre. Og Simen Ekern, altså formen er jo også vanligvis at du får ikke lov til å ha manus, fordi da blir det det døveste er når man er på kafé, så skal man ikke lese høyt fra et manus. Men han sier da at han leser som en kunstner, så han skal da starte, og det vil jo også være Roma er den evige stad. Og Berlin må da være runner-up, alle byer er runner-up til Roma, på sett og vis. Og det interessante da er jo også da egentlig om Roma har også en fremtid. Altså, alle vet at de har en fortid, men som jeg sa til han på Facebook, at det har ikke skjedd noe i Roma på 1000 år. Og så var det liksom, samlingen av Italia 1870 og så videre. Men det er også helt åpenbart at alle dere kommer til å stemme på Berlin. For vi har hatt en sånn liten... den debatten har kjørt på Facebook allerede, og da sier da en ærlig Sørheim at... Berlin må vinne, og hvis Roma vinner, så er det da fordi Simen Ekern Roma gjør det på typisk italiensk vis og bestikker dere. Det er den italienske måten å håndtere problemet på. Simen, velkommen. Og da, han kan egentlig prate så lenge han vil. Han kan prate så lenge han vil, men når jeg kjenner meg, så reiser jeg meg og avbryter. Den er grei. Jeg var nødt til å ha manus, for det jeg skal si, det er jo hogget inn i marmor. Så har jeg tatt en sånn kopi med ark og blyant. Og det er selvfølgelig fordi alt jeg sier er sant til evig tid, som Roma. Så det er ikke noe vits å improvisere på et vis da. Det trenger vi ikke å gjøre i Roma. Det sto en del om... smarte byer og moderne byutvikling og sånn i en av invitasjonene som jeg fikk til dagens opplegg. Og la det være sagt med en gang, Roma er ingen smart by. Det er veldig mange luringer der, selvfølgelig. Ta forretningsmennene som har slått seg sammen med underverdenen, tidligere nyfascister og nåværende politikere, og laget Romas egen mafia på linje med Cosa Nostra og Camorran, som ble avslørt her i vinter. Eller ta det faktum at Roma akkurat nå er uten en borgermester etter at han ble tvunget til å gå av, men i går meldte at han kanskje skal prøve å ikke gå av likevel, samtidig som paven plutselig har bestemt seg for å arrangere jubelår, som betyr at flere millioner tilreisende turister kommer til å komme i desember i år, uten at noen aner hvem som skal betale for oppgradering av infrastrukturen. Den nye metrolinja har ligget brakk siden Fellini. Så Roma er alt annet enn en smart by. Til gjengjeld er det en rå, kaotisk, uendelig vakker by som rommer Gud og djevelen, de mest korrupte politikerne, de drøyeste maktkampene, de beste retorikerne, de mest patetiske diktatorene og diktatorspirene, verdenshistoriens ypperste kunst, arkitektur og mat. For et par år siden så kom det en bok som hevdet at Praha er det 20. århundrets hovedstad. Og skal vi tro titlen på Torgrim Eggens bok som kom for et par år siden, så er det feil. Det er Berlin, mener Eggen. Og Sten Inge Jørgensen kan prøve å argumentere for det samme selvfølgelig, men det blir fånyttes. Roma, den evige byen, er verdens hovedstad også i det 20. århundret. Det ligger i det å være evig. Det sier seg på en måte selv. Caput mundi, verdens hode. Byen som fant opp hvordan man skal omgås som siviliserte mennesker i en by. Altså 500 år før Kristus, da Berlin var et skogholt der det bodde dyr og møkkete mennesker i skinnfeller som spiste rått kjøtt der de gikk på do,
hadde Romas innbyggere konstruert Cloaca Maxima, verdens første avløpssystem, fordi de skjønte at det ikke gikk an å bo på den måten. Da folk i Berlin måtte stikke hodet ned i elva for å få vann, fordi de ikke hadde skjønt hvordan man lager glass, hadde romerne laget akvedukter og innlagte fontener. Så kan man innvende, selvfølgelig, som Erling var inne på, at dette er lenge siden. Men det er bare tåper og naive futurister som tror at man kan slippe unna historien. Med så mange hundre års forsprang på det å være en by, så er det umulig for Berlin å ta igjen det forspranget. Bare se på de aurelianske bymurene som fortsatt står rundt Roma. Altså, herregud, Berlin har jo ikke en mur lenger engang. Det er jo håpløst. I Roma har vi selvfølgelig ikke bare gamle murer, men vi har sola, vi har varmen, vi har pinjetrærne, de store parkene, de trange smugene. Du kan leve hele livet utendørs, mens jeg sitter ute på en takterrasse og drikker grappa i en lett skreddersydd skjorte i november. Så tråkker Sten Inge på en sliten sykkel langs sånne golde betongmotorveier i 2 grader og regn et eller annet sted i Øst-Berlin. Det er jo bra på film eller i en eller annen roman, men du vil jo ikke bo der. Hva er det man spiser i Berlin igjen? Currywurst? Altså kreft med ketchup? Så, ikke for det, Roma er jo ikke noen sånn surrete vegetarby som du finner på vestkysten av USA, selvfølgelig. Men i tråd med vår felles kollega Andreas Vistas anbefalinger av hva som er moderne, sunn og bærekraftig mat, så spiser man fersk mat og man spiser hele dyret. Altså, Roma er en innmatby. Du ser det på slakterne som fortsatt finnes i sentrum. Det som henger i vinduene og ser ut som store gule svamper til badekaret, det er magesekker. Trippa alla romana, magesekk på romersk vis, er en av byens kulinariske storstoltheter, og min romerske svigerfar blir alltid skuffet hvis jeg bestiller noe annet. Det må eventuelt være rigatoni con la pagliata, pasta med kalvetarmer. Det er tarmer fra kalver som bare har fått morsmelk, og den halvfordøyde melkemassen i tarmen skylles ikke helt bort. Den koagulerer med varmen og lager en sånn tjukk, kremete konsistens som kler tomatsaus på en oppsiktsvekkende god måte. Du får ikke bedre mat noe sted, men spesielt raffinert er det selvfølgelig ikke, men veldig bærekraftig og en helt avgjørende nøkkel til hvordan vi er nødt til å spise god mat fremover. For man kan jo ikke gjøre dette her på et gatekjøkken i Berlin, liksom. Du må ha en romersk trattoria for å få det til å bli så godt som det er. Så er det mange utlendinger som lever i den villfarelse at Roma er en sånn spesielt dannet og kultivert eller forfinet by. Og på en måte er det sant når du ser på klærne folk går med i sentrum, mannen i en sånn blå lett dress og matchende hjelm på vei til kontoret i skuter, eller barna som ser ut som små prinser og prinsesser med nystrøkende skjorter og bluser som ikke ville overlevd 5 minutter i en norsk sandkasse. Men alt dette til tross så er Roma i bunn og grunn en rå og upolert by, og det er det som er bra med å leve i den også. Den romerske dialekten er røff, og alle metaforene er hentet fra underlivet. Du hører det på første tur med taxi fra stasjonen. Hva slags pikktrafikk er dette? Er dere ballesteiner alle sammen? I italienske filmer er den som snakker romersk alltid den folkelige, halværlige fyren. Aristokraten kommer fra Firenze. Den velkledde forretningsmannen kommer fra Milano. Så klisjeen om romersk oppførsel, det er å være uhøflig, men på en veldig sånn grei og tilbakelent måte. Moren til en venn av meg er fra Nord-Italia, og da hun var på besøk i hovedstaden for første gang, så skulle hun ta bussen alene. Hun hadde kjøpt billett på forhånd, slik man må, og så lurte hun på om det var overgang. Signore, spurte hun sjåføren, kan jeg bruke denne billetten på andre busser senere? Så han på henne og sa, frue, du må gjerne kjøre hele byen rundt med den billetten hvis det er sånn at du ikke har en dritt å gjøre. Det er et veldig godt og romersk svar. Roma er raffinert og veldig harrig og rå. Roma er djevelsk og guddommelig. Roma er å være menneske, rett og slett. Roma inneholder alt på en måte som Berlin bare kan drømme om. Det er en fin hedonisme som ligger i denne byen, like varm og mørk som en augustnatt på en restaurant i en bakgate rett før stengetid.
Alt annet blir bleke, kalde kopier. Takk for meg. Formessig så har du lagt lista høyt nå, fordi Sten Inge kommer til å framstå som atskillig mer berlinsk improvisert. Men bare i og med at vi skal ha et europeisk bakteppe her, hvor mange syriske flyktninger har Roma tatt imot? Spør pave Frans, som har laget dusjer til alle flyktninger som kommer i Peters, utenfor Peterskirken. Så er det rader med dusjer, og han har lovet overnatting til alle i alle kirker i Roma. Hvorvidt det kommer til å skje er selvfølgelig en annen diskusjon, men du skal huske på at det er italienerne som i 10 år har hjulpet disse menneskene opp fra havet. Så selv om Tyskland har gjort en veldig god innsats i det siste, så ligger de jo igjen litt bak italienerne da. Ok. Da skal du ha, have a seat, Sten Inge Jørgensen. For det interessante er jo da, jeg er egentlig indifferent i forhold til Berlin og Roma, for jeg prøvde å gifte meg begge steder. Vi hadde via ambassaderåden fått av politimesteren i Berlin til å stenge Brandenburger Tor i 10 minutter. Da prøvde jeg Pantheon, hvor da Truls Øra, som er da en venn av meg, som også da kjenner og har vært gift italiensk, prøvde da å bestikke politimesteren, og han hadde ikke det riktige, men i utgangspunktet så er Pantheon bedre enn Brandenburger Tor. Så derfor så heier jeg på Roma, heter Sten Inge Jørgensen. Da har kommet med sin hyllest. Takk for det, og tusen takk også til Simen. Når Simen snakket om Roma, jeg fikk et sånt bilde sånn på netthinna som ikke forsvant, så det var sånn elg i solnedgang. Så dere kjenner det bildet. Det blir liksom sånn anekdotisk og litt sånn hjertevarmt og sånn, og det er jo flott. Altså, Roma er en kjempesøt by, og jeg synes det er veldig hyggelig å være der og sånn. Men det er noe med at konkurransen blir litt sånn urettferdig da, når det er altså, i så stor grad fortiden selvfølgelig som gjelder. Altså, og hvis vi, altså, bare for å sette opp spennende litt her da, hva vi snakker om, så er jo Tyskland som det største landet i verden, nei, i Europa, det mektigste landet i Europa, så er jo Berlin får jo mer og mer den der funksjonen som en slags sånn hovedstad for Europa. Du ser nå internasjonale medier flytte faktisk korrespondenter fra Brussel til Berlin. Og det er klart, så hvis man skal snakke om en betydning, ikke sant, i nåtidig betydning, så er det jo en helt annen divisjon. Men det holder jo ikke, ikke sant? Du må se, som Simen sier, du må se på hva innbyggerne gjør. Og Erling var jo også inne på det og spurte om de syriske flyktningene. Og etter de tilstrømningene begynte å komme til Berlin, så var jeg besøkt et mottakssenter der. De var jo helt overbelastet selvfølgelig. Det var jo alt for mange som kom i forhold til hvor mange plasser de hadde. Men da kom Berlins innbyggere om kvelden og gikk forbi og bare viste med fingre hvor mange de kunne ta hjem i leiligheten sin, hvor mange senger de hadde. Og så køa flyktningene opp og ble med hjem. Og det var like mange på det tidspunktet som bodde privat som de hadde fått plass til i flyktningeleirer. Altså 10.000, over 10.000 etter bare noen dager. Så det er en sånn, det er en hjertevarme virkelig nær også. Men jeg skal prøve å være litt mer kanskje systematisk enn Simen. Det er jo ikke fordi at det skal være tysk, men fordi vi skal jo tross alt, altså vi har en oppgave her. Det er altså, hva er den ultimate byen? Hva er den beste byen? Og da tenker jeg, for hvem skal noe være den beste byen? Hvem er liksom dommeren da? Og da tenker jeg, la oss ta tre fiktive personer som vi nå skal se om Berlin passer for de. Ene person, det vil jeg da si, er bohemen. Det er en uvurderlig karakter som jeg også tidligere i hvert fall har identifisert meg veldig mye med selv. Og da er Berlin utvilsomt den optimale byen. Altså, selv New York Times har sagt at Berlin har overtatt for New York som den hippeste byen å være i. Og det reflekteres i et uteliv som ikke har sitt like noe sted. Et kulturliv som heller ikke har det. Og det er sånn at det er en komplett 24-timersby. Alt er åpent så lenge man vil. Ingen respekterer røykeloven. Alt som kan tenkes av tilbud finnes der. Så det er liksom bare din egen fantasi som setter grensene. Og når du våkner langt ut på dagen etterpå, etter du har vært oppe hele natta, så kan du spise langslaferfrystykk, altså 7-sovefrokost, frem til klokka 6 på kaféene. Så der er det på en måte, alt er lagt til rette da, bare for å leve et sånn komplett hedonistisk liv. Og det fungerer på en måte fordi at det er den rare kombinasjonen som Berlin har, at det er da ekstremt sånn liberalt og fritt og hedonistisk, men det er samtidig orden, altså ting fungerer. Altså den kombinasjonen er veldig unik. Altså mange har jo enten det ene eller det andre, men Berlin har faktisk begge deler.
Andre person som jeg vil da prøve å se Berlin gjennom brillene til, det er da familiemannen. Og da er det sånn at livskvaliteten i Berlin er ekstremt høy. Det har med selvfølgelig prisnivået i stor grad å gjøre. Også i Berlin så kan du få en ganske stor leilighet til en veldig rimelig penge å leie. Og det har blitt mye dyrere der, men det er fortsatt, hvis du sammenligner med andre europeiske storbyer, så er det sånn at du kan bo veldig godt i Berlin for en relativt billig penge. Og det er også sånn i Berlin at du kan da gå ut og spise på restauranter også for veldig rimelig. Og som Simen sier, altså, det er currywurst-greia, det er jo en spøk selvfølgelig. Altså, det er jo altså, helt fantastisk rik tilbud av restauranter. Så er det også da, som mer sånn etablert familiemenneske, så er du jo også interessert i, da har du kanskje barn. Og Berlin er jo helt perfekt tilrettelagt for barn. Det er da, så byplanleggingen er jo så luftig. Altså det var jo bygd, det skulle være veldig brede gater, brede fortau. I nabolaget jeg bor, så er det 8 meter brede fortau, og det er ikke uvanlig i Berlin. Det vil si at barna kan bare løpe rundt hele tiden på fortauet, og med sånn sparkesykler, og de er liksom trygge. Mens du drar til Roma, eller til Paris, eller London, så er det så vidt du kan liksom manøvrere deg frem. Berlin finner du også, så skal slå deg ned på en kafé, så finner du lett et stort bord hvor det er plass til å bla opp en sånn broadsheet-avis og sitte. Det er helt tatt masse luft. Og det er også fantastiske lekeplasser overalt. Det har de satsa enormt på. Og det er ikke bare at de har satt opp et lekestativ, men de har liksom bygd sånne kjempekonstruksjoner av hytter. Og det er en opplevelse jeg selv bare å sjekke ut barnehager i Berlin. Så det er på en måte et... Det er på en måte et godt liv, og det er sånn at jeg kan gi et eksempel. Altså jeg kjenner en britisk-australsk diplomatfamilie som da hadde vært 4 år i Berlin, og som da måtte bli forflyttet til London. Og de var liksom helt på gråten, og de bare la frem tallene og regnestykket og alt for meg, og det viste seg at de kom til å halvere sin levestandard, altså ved å flytte fra Berlin. Rett og slett fordi de ville ha råd til bare halvparten så stor bolig. De ville være nødt til å begynne å pendle, å reise masse tid frem og tilbake, og de ville få haugevis av utgifter til ting som er gratis i Berlin. Altså Berlin er jo har jo et kjempebra offentlig tilbud på alle slags tjenester også. Så det er den, i det familieperspektivet så tror jeg det er optimalt. Og se også hvis du skal gjøre noe sånn rekreasjonsmessig. Altså Berlin har jo en 30-35% eller noe sånt, det er grønt arealer, altså enorme både skogområder, elver og kanaler. Det er altså enorme sykkelveianlegg overalt. Altså det er sånn som vi i Norge nesten ikke kan forestille oss. Og det er jo ikke bare i byene at alt er lagt til rette for det, men det er altså veldig mye i omlandet også. Så har de da verdens beste museer og gallerier. Altså det er det faktisk, det er det ingen tvil om. Jeg var for noen uker siden på Museum for Naturkunde i Berlin. Jeg vet ikke om noen av dere har hørt om det. Det er så mange kjente museer i Berlin da, at det har kanskje forsvunnet litt fra radaren til mange. Men gå innom der en gang og se. Altså, det er gigantisk. Det er like stort som sentrum. Det kunne vært i noen andre byer. Og det har altså, av de over 400 ansatte der, så er det over 200 vitenskapelige stillinger som forsker hele tiden. Altså, hva de har å tilby av utstillinger og program er helt fantastisk. Og sånn er det i Berlin at som kurator for et galleri eller et museum så kan du nesten bli litt sånn popstjerne. For der konkurrerer man, skal lage flotte utstillinger hele tiden. Og det er klart for innbyggerne som bor i Berlin så betyr det at det tilbudet de har er også blitt da helt unikt. Siste person å identifisere er da en, skal vi kalle det en gründer eller en person som vil drive noe innenfor næringslivet. Da er det sånn at selvfølgelig er det jo fint å da etablere seg i Tyskland generelt. Altså det er jo mange, de skårer jo høyt på sånne, alle sånne rankinger over sånn forretningsklima. Og det er fint å være liksom, i det som avtegner til å bli Europas hovedstad. Altså det er liksom alle er i Berlin, så det er å finne kontakter er liksom veldig lett. Men det er noe med arbeidsstyrken som du har potensielt i Berlin som er det unike. Det er sånn at internasjonale selskaper, når de flytter til Berlin, så sier de at det er ikke nødvendigvis for at vi fant alle vi skulle ansette i Berlin, men det er fordi at samme hvem vi vil ha rundt omkring i verden, når vi sier at vi skal flytte til Berlin, så vil alle komme dit. Altså de får hvem de vil, fordi alle vil til Berlin. Og det er også sånn at i de rankingene nå over hvilke byer som tiltrekker seg mest sånn start-up-kapital, altså for sånne nyetablerte bedrifter. Det er jo Fossens område egentlig, jeg vet ikke hva det heter, det er start-up-venture-kapital, hva heter det? Venture-kapital.
så er det nå Europa, er den, i Europa så er nå Berlin den byen som får mest venturekapital, dobbelt så mye som London eller noe sånt, i hvert fall mye mer enn London, som er dobbelt så stor som Berlin. Altså, Berlin er jo fortsatt bare 3,5 millioner innbyggere. Så på en måte har det da også blitt den beste byen i forhold til å etablere et firma. Så jeg tenker at det her var liksom veldig kort kanskje, men altså de tre personene, bohemen, familiemannen og bedriften, for alle de tre så er det, kan jeg ikke se at det er noen andre europeiske byer som kan matche på noen av de områdene. Så ja, det får være innledningen. Ja, det er veldig fint at dere faktisk har tatt det på alvor og gestaltet da den byen når dere snakker. Simen litt sånn formmessig elegant, spiller på det litt sånn sentimentale, følelsesmessig. Og Sten Inge blir litt mer sånn krøkkete, tysk snusfornuftig, som bare ramser og sånn. Men det er jo det også, fordi byene er jo grunnleggende forskjellige. Men det er veldig fint som et sånt utgangspunkt, fordi byene er jo så forskjellige, at vi da tar utgangspunkt da, i de tre typene. Vi kaller det da småbarnsforeldre, kanskje mer enn småbarnsfar, fordi en småbarnsmor har vel de samme fordelene. Men også, vi er enige om at for gründeren så er Roma ubrukelig. Det sa du selv. Jeg snakket jo ikke noe om gründere, det kommer nok litt an på... Men du sa at det ikke var en smart by. Ja, det er ikke en smart by på infrastrukturmessig, er det en forferdelig lite smart by. Men du kan nok starte opp ting, altså, men du må liksom starte opp noe annet enn sånn en trendy IT-bedrift og sånn. Du kan lage sånne nipsfigurer av Colosseum og sånn, sette turister. Det tror jeg går kjempebra da, hvis du gjør det. Ja, men nå er jeg bare overdommer. Altså, Roma er ikke en smart by, så når det gjelder gründeren så vinner Berlin. Nå sier vi bare tjekk. Du kan komme sterkere igjen. Og neste, småbarnsforeldre. Er du enig da at Berlin er en bedre by å være småbarnsforeldre i? Nei. Nei, det hadde vært skuffende hvis du hadde vært enig i det. Roma er en helt fantastisk by å være småbarnsforeldre i. Dels på grunn av romerne, selvfølgelig. Altså, mens du i Paris kan gå ut på restaurant og ha med barna og kelnerne, se på det og er liksom oppgittet fordi toåringen ikke har lært seg å spise med kniv og gaffel og sitte med sånn hvit skjorte, så kommer liksom kokken ut og sier bare slapp av, han kan leke inne hos meg i to timer mens dere spiser. For et fantastisk barn, alle kommer bort, alle skal være med og leke. Du kan gå i en av de mange enormt store parkene i Roma, hvor det er så mange lekeplasser som du bare vil. Du kan reise 45 minutter ut til stranda, eller 45 minutter opp til fjellene i Abruzzo, som mange som ikke vet, hvor du kan kjøre på ski i svære skianlegg. Altså, Roma er i sentrum selvfølgelig, en storby som er kaotisk, men det er utrolig lett å komme rundt til luft. Men er det samme måte skal, hvis du da hvis du har små, ja, så, som Sten Inge sa det der, at fortauene i Berlin er så svære at der kan du slippe barna fri. Fortauene i Roma er ikke svære. Altså, sånn, det er livsfarlig å ha småbarn gående rundt omkring på gatene. Ja, det funker på en eller annen måte likevel. Og det er jo litt sånn som Roma er, at det er en pragmatisk by. Du er litt avhengig av menneskene rundt deg, selvfølgelig. Er ikke det slagordet til Roma? Sånn, det funker på en eller annen måte. Jo. Ja. Men det er jo helt sant. Det er jo helt sant. Hadde ikke Roma vært Europas beste by, så hadde det jo ikke funket. Men det funker med en sånn kombinasjon som er litt vanskelig å skjønne, da, med tysk logikk og ordenssans og sånn, så får man ikke det til å gå opp fordi man ikke kan lage den lista. Men det er jo Romas geni, da, som er noe annet, liksom, og det er det vanskelig å forklare til tyskere, selvfølgelig. Men man må kanskje bare oppleve det for å skjønne det. Men det handler også om en sånn enorm interesse for barn hele veien. Jeg går forbi slakteren som ligger rett ved der vi bor, og sønnen min var nyfødt, og jeg skulle lage noe barnemat. Og da er han sånn, ja, men jeg har jo sørget for mat til alle barna i nabolaget her, så her skjærer jeg en tynn skive av den fineste kalvefileten jeg har. Så kommer grønnsaksmannen bort for å bidra. Alle vil gjerne snakke om hva sønnen min skal spise til mat. Alt er liksom helt sånn enormt fokusert på at det skal bli bra, at det skal gå an. Og barnehageplass, jeg gikk ut, vi ruslet da vi flyttet dit, 500 meter unna så lå det en barnehage, tenkte jeg, alle i Norge har sagt at det er helt umulig, og det er jo bare i Norge man kan ha barn og sånn. Så gikk jeg og spurte oss, er det noe plass her? Ja, det er ledig plass, det koster like mye som en norsk barnehageplass. Og,
Og igjen med maten da, jeg spurte hvordan er det, skal man ha med matpakke? Nei, da er det tre retters lunsj hver dag til sønnen min på 2 år, så han får pasta med tunfisk, så var det flyndrefilet, og til dessert en sånn fruktsmoothie som en kokk står og lager fersk hver dag. Så du blir jo liksom sunnere og lykkeligere da, av å være der. Men det er jo sånn, nå skal vi prøve å nærme oss essensen av de forskjellige byene, fordi Berlin er designet for 9 millioner eller 10 millioner, nå er det 3,5 millioner, så det er åpenbart at det er mye mer plass. Det er ingen som har vilt bo i Berlin, så det er masse plass, selv etter at de da flytta da hovedstaden, og så begynte da befolkningen å synke, og nå har den tatt seg litt opp igjen. Men altså, det er noe med den romerske mentaliteten som gjør at du får det til, selv om du ikke har da de svære rommene, eller alle de der fri arealene, eller bredden på fortauene, og sånn, slik at egentlig du får til alt fordi mentaliteten er riktig. Mens i Tyskland så er mentaliteten feil, og dermed må du ha da, 8 meter med fortau, for ellers så blir det kaos. Men er du litt enig i det? Altså? Nei, jeg skjønner nesten ikke spørsmålet engang. Altså. Nei, jeg må si det. Men jeg må bare kommentere på det. Altså, det Simen sa sist i forhold til det fantastiske barnelivet med maten og sånn. Det er vel ikke sånn at alle barn i Roma har det sånn, er det ikke det? Altså, sikker på det? Ja. Altså, selv ute i drabantbyene, man får 3 retters mat middag på skolen og sånn. Du kan gå inn på en hvilket som helst liksom 10-kroners trattoria, og så vet du at han kokken som er på jobb, han lager en egen... Nå har du tenkt deg på skole og sånt. Men det med mat er helt jevnt over. Sånn, det er ikke så innmari dyrt hvis du bare velger å prioritere det. Og det skal jeg love deg at uansett hvor i Roma du er, så kommer du inn og så lager de en egen greie til sønnen din. Noe helt annet. Og alt er alltid ferskt, fordi de har jo... Det er jo en fordel med å bo i en by der der de har alle råvarene tilgjengelig. Da. Alt er bra. Du trenger ikke å liksom åpne en boks med noe som er liksom farlig. Seriøs matforgiftet i Roma, altså. Jeg kjenner flere som har blitt det, som er helt sånn... Ja, det er sånn de er helt sjokkerte. Men du hadde en innvending, for du sa bare at det er et lite område for den hvite kreative klassen i Roma som har det sånn med skolebarna, mens i Berlin så er det likt for alle. Men det tilbakeviser Simen. Jeg tror Berlin er et mye mer... Altså, det poenget mitt var bare at jeg tror Berlin er mer egalitært i den forstand. Altså, Roma er jo sånn sett mye mer mangfoldig i forhold til sånn klasser, og du har liksom nærmest et litt sånn gammelt aristokrati, ikke sant? Og du har alle de rangstigene der, mens Berlin tror jeg er jevnere på en måte. Altså, det er mer likt, kan man si da. Mm. Men det var jo innom i innledningen det også, at... paven har vært innom og gjort mye fucks der. Det var keisere. Borgermesteren er en egen historisk og ganske svak figur. Og for i hele tatt få gjort noe, du må kjenne riktig kardinalene, du må kjenne noen i underverden. Altså sånn, det er en eller annen sånn en skjult maktstruktur som da, du bruker jævla mye tid for å finne ut av den, for å få gjort noe. Sånn sett så virker jo da Berlins transparens litt sånn mer tiltrekkende. Selvfølgelig, men samtidig også uendelig mye mer kjedelig da. Det er jo riktig at det er mindre egalitært, men hadde det vært så egalitært, så hadde det vel ikke vært sånn at du kunne se... hadde ikke Michelangelo malt taket på det Sixtinske kapellet, så hadde du ikke kunnet stikke innom en kirke og se et Caravaggio-maleri på vei til jobben. Det handler jo selvfølgelig om at det finnes strukturer og noen mennesker som må bruke mange år av livet sitt fordi de er genier, og det må de få betalt for, og så videre. Så det er klart, sånn er det jo, men det er jo også derfor du finner det ypperste av kunst og arkitektur. Men du har ikke liksom, du får ikke det ypperste av menneskeheten heller da. Det som kommer frem her er jo at i Roma så er det jo reelle grunner til konflikt. Altså, det er faktisk så store forskjeller på folk, og det er så mange, altså i forhold til kriminalitet og alt mulig, altså at det som, altså det skjer veldig mye kjipe ting i Roma basert på helt konkrete problemstillinger. Mens jeg tenker sånn, i Berlin så er det mer sånn at, de har jo for det også veldig lav kriminalitetsrate, men også det at de lager litt mer sånn konfliktene selv. Finne på selv, og det er sånn for eksempel du kan gå i en butikk, og så kan du bli møtt med en eller annen fyr som, i disken, som bare kommer med en skikkelig sånn fornærmelse. Og hvis du ikke skjønner hva som foregår, så tror du at det på en måte du har blitt fornærmet, men det var altså bare forsøk på å spille opp til en eller annen liten sånn hissig, artig debatt, altså bare på kødd. Mm. Og der tenker jeg, altså det kan du, akkurat det kan du finne i Roma også, men du finner da i tillegg, tror jeg, mye mer den der tunge, reelle konfliktene på en helt annen måte. Men bare, man griper tak i det du sier, fordi det du sier er demokrati er oppskrytt.
på sett og vis. Altså sånn, skal du lage store kunstverk og så videre, så holder ikke demokratiet, og da blir det litt sånn smålig, trivielt, kjedelig. Og det er jo en sånn en snobbete, elitistisk måte egentlig da også å se byene på. Og sånn sett så må jo alle her egentlig stemme på Berlin. Nå har du diskvalifisert Roma. Det kommer litt an på da. Vil du leve et helt liv uten at noen har gjort noe som er eksepsjonelt, liksom? Det er klart, det er litt elitistisk, men samtidig så er jo dette tilgjengelig og åpent for alle da. Det er jo en plan med å be Bernini lage Piazza Navona. Det er jo fordi at folk skal være på den plassen også. Det ligger jo ikke inne i huset til en privat gallerist i Berlin, liksom. Det er jo i gatene. Alt dette vakre er der hvor du lever og bor, og det er jo det som er så unikt med Roma, at du finner viktigere kunstverk enn i noe annet by hele tiden, på vei til kiosken, liksom. Det har du ikke noe annet sted. Men det er også et spørsmål om smak. Altså, veldig mye av det du finner i Roma, det ligner jo litt på ting du finner i andre byer også. Det er noen sånne gamle, flotte bygg og sånn. Det er ikke sånn at, ok, Pantheon og Colosseum, ok, liksom, det er ikke så mange av de. Ja, nei, men det er sånn, det er liksom, jeg tenker sånn estetisk sett, så, altså, du nevnte det med å sykle rundt i Berlin med noen sånne DDR-blokker i to varmegrader og surt regn og sånn. Og jeg tenker at det er en vel så rik opplevelse for meg. Altså det å være i et bymiljø som har da det spennende. For Berlin er jo ikke bare det, men Berlin har også det spennende. Altså hvor du kjenner på en måte på funksjonalismens trykk, altså, og tyngden i også det litt sånne nakne gaterommet og litt sånn tristessen. Men også da helt andre, selvfølgelig. Vi skal over også da til den tredje, for det er bohemen. Og det er jo interessant. Fordi igjen, min venn Truls Søra, han ble jo steinrik, han såg om Helge H. Han ble steinrik og solgte 2 millioner i Russland. Han var den nye Knut Hamsun. Og så, som han sier, så ble han enten noe som fyller ikke Roma. Men da, når han i perioder ikke hadde noe sted å sove, så bare rullet han inn under Pantheon. Og så hadde han såpass mye penger at han da krita i det nærmeste sted. Nå hørte jeg at det er der Jan E. Hansen sitter. Altså sånn nordmenn utdannet. Og så gikk nå dagene hans da. Men, ja, sånn. Og når han da sovna rundt da, den obelisken på Piazza de Rotunda, så når politiet skulle spyle, så sa de unnskyld, men nå må du gå bort. Altså, han, ingen arroganse, bare de skjønte hva slags tilstand han var i, og nå må du unnskyld. Og så hjalp de han bort, og så spylte de. Da tenker jeg sånn, Roma er jo kanskje det beste stedet i verden å være bohem i. Eller? Du trenger jo ikke å liksom sove ute i Pantheon for at det skal være sånn, men det er klart... Da hadde jeg blitt hjemløs også. Hadde jeg kunnet gjort det. Men sånn har det jo vært hele tiden. Sånn var det på 50-tallet, sånn var det på 70-tallet, og sånn er det nå. Det er ikke en sånn manisk sånn hipster-idé om hva det skal være å være bohem. Da. Sånn, hvor har de liksom en ny type kaffe? Hvor er det de har grønnkålsuppe? Sånn. Det kan New York og Berlin drive med. Sånn type liksom oppjaget måte å skulle leve et bohensk liv på. Men Roma er jo... Som, selvfølgelig den åpenbare byen å være det på, ikke minst fordi at du kan være ute hele tiden. Det er som å leve et hele livet utendørs, sa en av Pasolinis kamerater når han snakket om hvordan det var å henge i Roma på 50-tallet. Og sånn er det fortsatt. Så du går fra restaurant til bar. Det er en sånn mild, varm sommerkveld. Alt flyter på en helt annen måte enn det de gjør i noen annen by. Og det er der du virkelig kan gjøre akkurat... Men det er jo kjempeflott og sikkert å være bohem i Roma hvis du er sånn pensjonert. Og du skrev kanskje en bok for 40 år siden som solgte litt. Og så kan du liksom sitte i Roma og drikke litt, ta en liten grappa, være litt sånn frekk med en liten grappa. Men det er jo liksom, hvis du skal være ordentlig bohem, så vil du jo være på det stedet i verden hvor alle er, hvor det alt skjer. Og det er liksom Berlin alt skjer, det er jo dit alle kreative mennesker fra hele verden flytter, alle kunstnerne, alle vil bo der. Så det er liksom sånn, hva er det gode bohemliv? Ja, hvis det er liksom å spise kake liksom, og sånn, så flott. Men det er jo ikke det vi snakker om. Vi snakker jo om at hvis du er i bohem, så vil du være i flow, og da vil du være i
kontakt med alle de maksimalt antall nye impulser du kan få, og da liksom byr jo Berlin akkurat på den friksjonen da. Ja, fordi det også er verdt å bore i, altså det går jo også på betingelsene for å produsere kultur. Og det er jo sånn datteren til Truls Øra, som er italien, eller romersk filmskaper, hun sier nå at det er klin kokos som mulig å få penger. Det er liksom Berlusconi, Rai, alt skal være sånn underholdning, puppe-TV, og så sånn, og det er lenge siden Fellini, så hun mener at betingelsen for den der uavhengig kulturscenen i Roma er elendig. Hun ja. Mener faktisk at den er bedre i Oslo. Det er klart, hvis du vil ha sånne filmer som de lager på Norsk Filmskole på Lillehammer, liksom, så er det bedre å være kunstner i Norge. Men det kommer igjen til det her, akkurat når du snakker om kunst og kultur, da, så er det litt vanskelig å si liksom, at den kulturelle skolesekken veier opp for den inspirasjonen du kan få av å se verdens vakreste kunst hver eneste dag. Da. Kona mi sa det, den liksom, kulturelle skolesekken høres bra ut, men når hun viste meg hvor de tok med ungene på skolen hver dag i Roma, så er det klart at det er en slags nivåforskjell her da. Jo, men vi snakker om kunstmiljøene, ja, kulturmiljøene. De får ikke penger, de får ikke statlige penger, de får ikke private penger. Så betingelsene for dem er jo langt bedre i Berlin. Men så sier du igjen bare, ja, men det er jo så vakkert i Roma på hver eneste gatehjørne. Er det et kunstverk av Michelangelo? Det holder ikke. Hvor lenge skal du bruke det? Hadde vi stått her om 1000 år, så ville jeg egentlig sagt det samme. Da. Ja, men på hvert gatehjørne så er det jo kunstverk av Michelangelo. Ja, det krever noe annet selvfølgelig, for du kan ikke liksom rive ned hva som helst i Roma og bygge opp noe annet sånn som du kan i en annen by. Men samtidig så har du et av de råeste samtidskunstmuseene, Maxi, som ligger utenfor i et sånt kaserneområde. Du har enorme forsteder hvor det skjer ting, nye makromuseet også, som er helt på høyde med alt som skjer andre steder, bare at de snakker ikke så høyt om det i Roma, fordi dette er bare også en del av virkeligheten. Det er en helt sånn integrert og naturlig del av det. Når du har et av de samtidsmuseene som ligger i Roma sentrum, er bygget opp på Augustus fredsalter, så du må hele tiden forholde deg til at okay, det er liksom storhet som er laget her før også, men så har vi noe annet ved siden av, og det er det spennende der som er å være menneske. Man kan ikke bare kutte av liksom alt og si at nå er det kjempespennende med noe helt nytt hele tiden, fordi det blir kjedelig i lengden. Det blir bare at du skal liksom finne på noe som er nytt og spennende, så blir det anmasende. Men det er også egentlig et godt poeng. Altså, sånn, Berlin starter egentlig fra scratch, så der kan det myldre med bohemer, og det kan starte ting på scratch, mens i Roma så bygger du liksom lag på lag, og du har liksom både kunstverkene og miljøene, slik at du gjør ikke de store forskjellene, men du bare forfiner en allerede eksisterende bykultur. Ja, det er et ekstremt forskjellig utgangspunkt, også, fordi altså Berlin er 28 småbyer eller landsbyer som har vokst sammen. Altså, man ser det, man sykler rundt, så finner du sånne rådhus, ikke sant, overalt, som er fra den tiden før, da det var altså 28 politiske enheter. Så da har de på en måte, det har blitt et slags sånn, bare vokst ut av det, altså, og ganske tilfeldig. Det er jo ikke noe sentrum i Berlin engang. Ikke sant? Så det skiller seg jo dramatisk fra Roma sånn sett. Men så er det da at Tyskland er jo også et land som på en måte gikk under også, altså som sivilisasjon, og Berlin ble jo bomba nesten helt flat, ikke sant? Det var jo utrolig mye som ble ødelagt også. Men det som da har vokst opp i stedet av institusjoner da, det er jo en sånn veldig, altså det er egentlig en sånn nytt historisk. Jeg vet ikke om noen annen by for eksempel som kunne finne på å gjenreise et slott. Altså det gjør de jo nå i sentrum av Berlin, de bygger opp slottet igjen. De bygger da strukturen, altså veggene rundt. Men hva er det som skal være inne i det slottet? Altså, man kan jo tenke seg hva det ville vært i andre land, men i Tyskland skal de da ha sånn, ja, museum for sånn afrikansk kunst og sånn. Skal de ha det inne i det slottet. Og det er jo liksom pussy. Men det er altså rett og slett fordi at det er sånn mange forskjellige impulser som bare kommer sammen, og så blir det ofte veldig uventet resultater av det. Det sitter ingen med sånn masterplan og bestemmer, og det er heller ingen sånn tung historie som på en måte ting organisk vokser ut av. Så sånn sett er det jo en mer uforutsigbar og, vil jeg si, spennende by da. Men altså bare for å bore det, for det er åpenbart at å tenke seg bohemer i Tyskland, det høres ikke helt hjemme, men altså når jeg var der og holdt foredrag, så var det da en i Berliner som sa at Tyskland er der ute, altså sånn, Berlin er ikke Tyskland, og ingeniørene, de er der ute, altså Frankfurt eller Bonn eller München, her er kunstnerne. Men på, sånn ser det, så er det jo en, da må det jo være en stor forskjell på Tyskland og Berlin. Ja, det er en myte. Altså, veldig mange av borgerne i Berlin er innflyttere fra resten av Tyskland. Og mange av de er liksom også, mange av de
mest bohemske menneskene kommer også, også fra Nordrhein-Vestfalen og fra Bayern og fra Hessen. Og, altså det er, du drar rundt for eksempel sånn som i Prenzlauer Berg, da, som er liksom, kanskje tilsvarende Grünerløkka i Oslo, så vil du finne veldig mange fra Schwaben, for eksempel. Så det er en mye mer tysk by sånn sett. Og det er heller ikke sånn at alle er kunstnere. Altså, det er jo den forskningsinstitusjonen i Tyskland, tror jeg, som har de største budsjettene nå, er jo Adlershof i Berlin. Og du har jo, det har jo også blitt altså, den største startup-hovedstaden i Europa. Det er jo masse ingeniører som jobber innenfor der. Du har medisinsk industri, det er delvis hovedkvarteret til Siemens. Ja, men akkurat det vinner. Altså, Berlin er bedre for startups. Men, ja. Men det du gjør nå er egentlig da å undergrave Berlin som en spesielt bohemsk by, fordi det er egentlig fullt av tyske ingeniører. Og folk fra nei, Bayern kommer i Lederhosen, og så skal de late som de da skal bli grafisk designer. Men da er vi egentlig da ferdig med de tre områdene som jeg synes er veldig fint for dere å da måle etter. Men så er det da om dere, hvem av dere kan da mene noe kvalifisert om Roma eller Berlin? Altså, da blir det helt stille. Her er en hånd. Hvis du reiser deg og sier hvem du er. Eller? Har lest på dette. Det som de to byene har felles, og som er forskjellig fra andre hovedstader i Europa, det er jo at innslaget av næringsliv og finans er veldig lite. Og det henger sammen med at i Berlins tilfelle så bygde den jo opp, altså det var et sivilisasjonssammenbrudd, som du sa, så den bygde jo opp det nye Tyskland, og næringsliv og finanssentrene uavhengig av Berlin, for det var jo en delt by, og uavhengig av Bonn. Da var det Frankfurt og Hamburg og en del andre byer. Og Roma har alltid måttet konkurrere med Milano der. Og det er interessant å høre begge fremheve de kvalitetene med byene. Og så er det den private sektor og hovedkontor for selskaper, hovedkontor for finans, som er ganske tungt i Paris, London, en rekke andre storbyer på, som konkurrerer med Paris, med Berlin og Roma, er helt annerledes. Så noen refleksjoner om det hadde vært bra. Det er jo en av de, hvis jeg kan begynne. Men startup-scenen er der, og der er det ingenting, og det er helt riktig som du sier. Altså, men startup-scenen er jo Berlin. Og den er sterke der i München enn i Hamburg og Frankfurt. Men det er altså en av grunnene til at det er så høy levestandard i Berlin, eller høy livskvalitet da. Det er jo nettopp at det ikke er så sentralisert som Paris og London, for da ville du jo fått, ikke sant, alle hovedkvarterene for alt mulig ville vært der. Altså Berlin har jo ikke engang overtatt alle departementene igjen, altså Bonn har vel fortsatt halvparten, tror jeg. Så det flyttes jo gradvis flere hovedstadsfunksjoner over, men det er så mange andre byer som er så sterke da, at det er... Det begrenser hvor mange som kommer inn og har sånn superhøye lønninger og som overtar, ikke sant, deler av byen og gjør soner i byen kjempedyre og sånn. At du har rett og slett en mye større andel av befolkningen som er liksom vanlige folk da. Mens du vil finne et ekstremt press i sånn Paris og London og Roma, vet jeg ikke. Det er vel, men da er du enig der, egentlig i påstanden fra salen. Ja. Men han har jo helt, ja, du har jo helt rett i at det ligner med byene, for sånn er jo Roma også. At Milano er jo mye mer en sånn hektisk, dynamisk næringslivsby. Og i Roma så kan du bare leve. Men så du har helt rett, de bekrefter påstanden din. Er det andre fra salen? Det må være det jeg er redd. Altså, husk på, nå strimes det så direkte, så hvis det blir da lang pause nå, så vil alle tenke, ah, i Stavanger er det ingen som klarer å mene noe om noe som helst. Ja, vi kom nettopp fra Roma, og vi var i Berlin i fjor. Og vi var bare en sånn 3-4 dager begge steder. Det som jeg synes var en veldig viktig forskjell, som ikke kom så klart frem her, det er jo intimiteten, altså nærheten, tettheten. Disse brede fortauene, de samler man jo overhovedet ikke i Roma, for der er det jo kvaliteten. At du kan nesten stikke armen bort i hus på begge sider, omtrent som det er i sentrum her. Det synes jeg er en fantastiskhet, og så veldig høyt opp til himmelen. Man kan nesten ikke se om det er godt vær eller ei. Men en sak som man var litt inne på er denne friheten eller vilskapen. Den opplevde jo vi da vi skulle dra fra Roma her for 2-3 dager siden.
Da kom inn en taxi, jeg sikker på den var pirat som bare det. Og da kjørte vi 140 kilometer ut på flyplassen. Fartsgrensen var maksimalt 100. Mens denne sjåføren da konsekvent satt og leket med mobiltelefonen og tastet i nummer og så videre. Jeg har aldri vært så redd i mitt liv. Slik at jeg må si trakk opplevelsen ganske langt ned. Og så det ble et litt for stort spenn for meg. Men det var noe så, det var bare litt av de opplevelsene som en sånn hva som jeg har hatt med disse to byene til siste. Kjempespennende og fantastisk begge to. Takk. Men hvis du må velge? Hvis du må velge, er det jo så forskjellig at det ikke er mulig å... Skal ikke vi stemme om et øyeblikk? Jo, ja. Det er riktig det. Hva får du se hva jeg rekker opp for? Jeg har nesten bestemt meg. Takk. Er det flere også da? For det er jo interessant. Fordi hvis det da ligger nå 50-50 på hva det skal stemme, så må dere da stille et spørsmål for å vippe det i den ene retningen eller den andre. Da plukker vi Langeland. Altså sånn, nå må du reise deg, og sånn, hvem er det du da faktisk mener egentlig burde vinne, og så må du begrunne det også. Ja, det var et godt spørsmål. Jeg har vært i begge byene da, og så har jeg vært i Abruzzo, for der har de sånn rovdyrprosjekt. Der er det sånn at sauer og rovdyr lever i sammen. Så det er jo taler jo for Roma da. Men Berlin har jo Norge en fantastisk flott ambassade som er med en svære stein fra Forsand som er her i Rogaland kommune. Så Erling, jeg vet ikke om jeg skal si hva jeg skal stemme eller om jeg skal... Nei, det ser vi egentlig etterpå, men sånn, du må hjelpe den fåmelte hopen her til å få argumenter for å velge det ene eller det andre. Ja, men nå ga jeg jo argumenter for begge to da. Men det du sier da, at det er kun i Roma at sauer og ulver kan leve side om side, ja. Og så er det bra lokal stein i Berlin. Nei, det er, altså, det er over 50.000. Ja, takk for den. Det bor over 50.000 ville dyr i Berlin. Det er blant annet en rev som bor ved bygget til Angela Merkel, altså kansler Amt, og den kaller de også kansler Fuchs. Den bor der. Så det er fullt av dyreliv. Og innbyggerne elsker jo de dyra, selvfølgelig. Ja. Det er så mye plass at det egentlig ikke er en by. Det er jo de der landsbyene med masse dyr imellom. Ok, men da plukker jeg ut den siste, fordi vi har jo valgt tre kategorier og vinklet innledningene mot debatten på det, og det er da småbarnsforeldre, bohem, gründer. Det er jo ingen av dere som er noen av de kategoriene. Det er noen av dere, men en av dere her, dere er i hvert fall ikke da enten småbarnforeldre, gründer eller bohem. Så en av dere må da egentlig da... Altså, jeg har ikke vært i Roma, men jeg har vært i Berlin. Ja, men da snakker du bare varmt om den byen du kjenner. Jeg ser det, eller føler det sånn, det har noe med hvordan du er bygd som menneske, din personlighet. Er du utadvent, spontan, glad i å leke, da er det klart Roma. Er du et ryddig 90-graders menneske, da velger du selvfølgelig Berlin ist eine Reise wert. Takk. Nei, han drepte bohema-argumentet. Ok, jeg sa ikke nok at det var en myte at Berlin var helt annerledes enn resten av Tyskland, men det er forskjell. Det er jo for eksempel, det er jo ikke vanlig ellers i Tyskland at man ikke respekterer røykeloven, for eksempel. Altså, Berlin er ekstremt lite firkantet. Så mye mer, altså, for å si det sånn, tyskere på sånn generelt skala, hvis du måler sånn liberalitet eller i forhold til sånn orden og regel ting og sånn, så er de som nordmenn cirka, og de er mer i den der sekulær rasjonelle vinkelen enn den konservative enn nordmenn, de og svenskene er på topp, og berlinerne er enda mindre firkantet enn tyskere generelt, så det er liksom myte at det er sånn orden og mosaien der. Men mer enn noen brenner inne med noe? Ja, hei. Terje Torkelsen heter jeg. Jeg har et godt forhold til begge byene. Gifter meg i Roma og har et forlag som har leilighet der. Har selv en leilighet i Berlin. Og har veldig store problemer egentlig med å bestemme meg for det ene og det andre. Men en ting som er fantastisk med Berlin da, og som jeg tror gjør at mange nordmenn også liker Berlin veldig godt, det er nærheten til naturen.
Og i sommer så hadde jeg, eller jeg så et bilde da, for jeg var på, unnskyld. Jeg var på båtferie i Berlin. Og så var jeg litt engstelig, for det er så mye villsvin. Og så var jeg og sjekte en nettartikkel på Berliner Zeitung. Og da er det et bilde der det står et villsvin foran en syklist. Og i bakgrunnen så står det en nagen mann og tar bilde av dette. Artikkelen handler om villsvinproblematikken. Og den nagne mannen er ikke nevnt i det hele tatt. Det forteller alt om deg. Altså, det er klart, hvis du vil ha nakne tyske menn, så er Berlin mye bedre enn en Roma. Men dette med nærhet i naturen er altså litt overdrevet. Altså, den nasjonalparken i Abruzzo, som ligger rett ved siden av, er helt fantastisk. Og skisteder som overgår alt vi har i Norge, som er altså en time unna Roma. Og hvis vi snakker om nærheten til naturen, hvor lang tid det tar å kjøre ut til sjøen og nedover mot Amalfi-kysten. Det er liksom som å dra fra Oslo til Henny Jonstad-senteret. Så naturen er der i ganske stort mån, da, hvis man kommer på det når man er i Roma. Men av og til så glemmer man det jo, fordi man har lyst til å bare være inne i byen. Er du gründer, småbarnsforeldre eller bohem? Okay. Det var nok den siden av saken jeg tenkte å komme inn på. Jeg klarer jo det sammenligning mellom byene vi skal drive med. Men, og det jeg kommer inn på nå er ikke akkurat sammenligning mellom byene, men Roma, da jeg, slik vi opplevde den første gangen, det er mange årtier siden, og Roma nå, der synes jeg var påfallende dette med at den gangen så krelte det av familien i sin, altså små unger, bestemor, alt var med på byen om kvelden og så videre. Du opplevde bylig som var helt fantastisk på den måten. Og nå så vi jo ikke barn. Og da er dette med framtidsutsiktene på en måte, det er klart, og det er kanskje en helt annen og mer dramatisk problematikk ved det hele, men jeg synes det var veldig påfallende. Mm. Det kommer nok an. Det kommer veldig an på akkurat. Det er drept argumentet ditt om Roma som er bra for småbarnsfamilier. Akkurat inni bykjernen så har det blitt dyrt å bo, hvis ikke du er filmstjerne på de, liksom. Men rett rundt, og det er alle parkene som kretser rundt, der hvor romerne bor, så er det jo enormt mye barn, og alle er med ut til sent på kvelden, og er en utrolig viktig del av bybildet. Altså, når man bor der, så er det ikke sånn. Men jeg ser at det kan være sånn når man er innom, hvis men, man er... Men hun også sa da at det var en utvikling. Altså, sånn, er det da blitt færre barn i gaten nå over tid? Altså, sånn, det er en negativ utvikling? Ja, de har jo ikke en kjempebra fødselsstatistikk i Roma. Det kan jeg ikke... Det har ikke Tyskland heller. Altså, det er jo også Tyskland, får man også lite barn. Men det spesielle der er at Berlin er den byen i Tyskland som man får flest barn per borger. Og det sier jo alt. Altså når hovedstaden har de høyeste fødselsratene. Fordi folk gjerne vil etablere seg der, fordi det er lagt veldig godt til rette for barn. Ja. Så der tror jeg nok det slår Roma ganske glatt. Jeg tror ikke Roma har høyere fødselsrate enn Italia. Nei, det er vel kvalitetsargumentet, Jan. Det er veldig, veldig bra barn i Roma. Jeg har jo sønnen min, for eksempel, er top notch. Men da setter vi en strek her, altså sånn, det er tre spørsmål som dere skal bli vurdert utifra, altså sånn Gründerby, er Berlin suveren? Jeg protesterer litt på det, for dette er jo Sten Inges tre kategorier, så jeg skjønner ikke helt hvorfor det skal være utrolig rigid å kunne bruke det skjemaet. Det hadde blitt i kategoriene uansett, for det er sånn typisk Fossen å ha sånne kategorier, så hadde det blitt sånn uansett. Gründerby med her og Gründerby med der, altså. Jo, men det er helt åpenbart. Startups, liksom. Jo, men det er helt åpenbart i og for seg at det også må ta hensyns til, altså sånn, det er ikke slik da, at man kan jo stemme etter hjertet sitt. For du har jo gått rett til hjertet deres, og ikke til hjernen deres. Men da, det vi må gjøre er egentlig da å stemme, og da kan Jan-Erik også være med å telle. Altså, så, hvem er det da som sier at Roma er den ultimate europeiske byen? Ja, det er opp med hendene for Roma. Opp med hendene for Roma? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. De pengene som dere ble lovet, de fikser vi etterpå, altså. 18.
Og da er det, hvem mener da, Berlin, det er, hvis dere ikke rekker opp hånda, så de telles ikke, da er det stemmeløse. Så da de som mener at Berlin er den ultimate europeiske byen, rekker hånda i været. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nei, det ser ut som dere færre hendene oppe. Ja, og da vinner av den der. Vinner av den, men var vel du stemt? Jeg hadde gått for Berlin. Ja, da er vi oppe på 15. Der kunne jeg levd bedre, fordi det hadde ikke vært så dyrt å bo der. Jeg tror det ville vært mitt viktigste argument. Altså. Men hva ville du stemt, Erling? Nei, jeg... Hva er dette for slags elit? Nei, jeg er objektiv. Men det jeg tror skjedde her nå, var at folk tenkte sånn, hvor vil jeg dra på ferie? Altså, ja. Du har ikke lyst til å bo i Roma. Jeg tror ikke flertall dere har lyst, mer lyst til å bo i Roma. Men du har litt dårlig tabu hvis du begynner å argumentere mot et flertall. Det var godt sagt for deg. Jeg ville bodd i Berlin og dratt på ferie i Roma. Det tror jeg var riktig. Kan vi ikke spørre om det da? Typisk Tyskland å innføre sånne regler i etterkant som de tvinger alle andre til å følge. I denne tyskerne kan gjøre det. Vi kan gjøre det. Nei. Men i denne europeiske bykampen så vant Roma 18 mot 15. Og da må vi egentlig da bare ha, dette er da, vi må ha noen ord fra deg om egentlig, du er sikkert ikke overrasket, men altså sånn, føles det godt da? Jeg er veldig glad for dette, men jeg skal være raus nok til å gi Sten Inge det at skulle jeg valgt en annen by i Europa, så ville det vært Berlin, så jeg synes det er en veldig god andreplass. Da er det slutt herfra. Da vil jeg på vegne av KK og Europabevegelsen som har arrangert disse Europadagene takke Erling for at han kom fra Oslo her i dag og leder på et fortreffelig vis igjen. Og ikke minst takk til Simen og Sten Inge som har vært med oss i 4 dager. God tur hjem til Berlin, Roma og Oslo. Og så håper jeg at dere tar dere litt tid før vi tar taxi til flyplassen. Hvis det er noen som vil kjøpe bøker som signeres av forfatterne, så det er mulig her og nå. De ligger der. Og så minner jeg på, vi har en rolig uke foran oss, men på lørdag så skal vi ha en KK-samtale. Samarbeid med Rogaland Teater. Ronja Røverdatter går oppe på teateret. Vi skal ha en samtale om, ja, titlen er vel Astrid Lindgren, Avvisning og de rause løvetannbarna. Så det skal handle om de som blir survivors, selv om de har vokst opp i dritten. Det er på lørdag om en uke klokka 2. Takk for i dag.